Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping. Velkommen til Vestfoldbyen, Horten og NMU 20-kvalifisering. Vi skal følge kampen om sluttspillplassene til pulle 1. Fire ambisiøse lag kjemper om to plasser i kampen om den gjeve NM-titlen. Mats-André Slåstad, dere er videre fra dette puljespillet. Hva betyr det for dere? Det betyr veldig mye. Vi har planer om å gjøre det bra i NM 20 i år. Så vi tar hver kamp som en god trening og gjør alt vi kan. Hvordan har nivået vært så langt da, føler dere? Føler nivået er bra, altså. Det er mange gode talenter her. Mange unge talenter. Man merker jo at man spiller juniorhåndball når man er vant til å spille høyre. Men det er mange talenter her, det er morsomt. Det er morsomt å spille. Hvor viktig er dette her for laget når man ser sesongen over ett? Det er selvfølgelig viktig. Vi er unge spillere. Alt som er kamper er viktig for oss. Vi trenger erfaring, vi trenger å lære oss å trene og alt sånt. Så det er, alt er viktig. Vi skal vinne hver kamp og vi skal stå på. Stå med et lag. Ja, det var noen flotte refleksjoner det, og de fire lagene i pulle 1, det er altså Haslum, Fyllingen Bergen, Lillestrøm og Falk Horten. Og vi skal nå ta for oss kampen da, mellom Haslum og Lillestrøm. Dette er den siste kampen for disse to lagene, og Haslum er allerede klare for sluttspillet da, før denne avsluttende kampen mot Lillestrøm, mens de gulkledde da ikke hadde noe annet å spille om enn prestisjen. Ja, flott skudd av nummer 29, Christian Kvanvik Eriksen, men den plukkes flott av Haslum-keeperen, så han kommer godt i gang i denne kampen. Men her skytes det altså 1-1. Herman Bredal Oftedal, et velkjent håndballnavn der. Dette Lillestrøm-laget var jo greit med de første minuttene, men så begynte da Haslum å vise at de er et av de sterkere lagene i U20 denne sesongen. Ja, vi ser her allerede nå 14-5, altså. Det er en ganske klar overkjøring, selv om vi ser at Lillestrøm har redusert noe. Har kommet seg tilbake nå til 9-15, men det er helt klart Haslum som har føringen i denne kampen. Skyter utenfor før fløyta blåser, og det står vel da 15-9 til pause. Litt krabb og bab for Lillestrøm i andre omgang også. Der ble det faktisk en 10-måls ledelse da, til Haslum på 21-11. Ja, det var, keeperen var godt ute av buret, for å si det mildt her, men det er Haslum. De er i en klasse for seg. Vi vet jo da at Lillestrøm egentlig ikke hadde noe å spille for, men det er allikevel god trening dette her, og Haslum, de gjorde sakene sine meget, meget bra. Det var for øvrig Adrian Duric som satte inn det 34. målet. En skikkelig smell der, men Mathias Breidablikk, han gjør en jobb og får rette opp den lille smellen han påførte Lillestrøm-spilleren der. Ja, Lillestrøm i angrep nå. Pent angrep faktisk dette her. Og det er altså nummer 18 da, Sebastian Tveter, som reduserer. Men det blir en komfortabel seier da til Haslum, som da til slutt står med sifferne 34-23. Med disse sifrene så betyr det altså at Haslum går videre i kvalifiseringen her, og i neste kamp så var det så å si vinn eller forsvinn mellom Falk Horten og Fyllingen Bergen. For Falk så holder det faktisk med uavgjort, men Bergenslaget, de måtte vinne. Vi har tatt en prat med Jonny Jensen.
Jonny Jensen, en viktig kamp for dette unge Falk-laget. Hva tenker du om sjansene deres for å nå dette sluttspillet? Nei, sånn som de har spilt i helgen, så synes jeg det er sjansene er til stede. Og vi møter et fyllingelag som er ganske bra, og jeg tror det blir en veldig jevn kamp. Og jeg tror det blir veldig avgjørende hvem som har den beste keeperen i dag. Det tror jeg blir oss. Hvor mye betyr et slikt U20-mesterskap? Det betyr jo mye for guttene som spiller der, og det betyr jo selvfølgelig mye for klubben også, at vi klarer å gå videre til neste stille til en kvartfinale. Da. Og da tror jeg det blir stopp opp, for da møter vi veldig, veldig gode lag. Haslum er, som spiller her i dag, er vel et av Norges beste lag, sammen med Bekkelag og Nærbø. Så nei, det blir morsomt at gutta får lov å bryne seg mot de aller, aller beste. Det er mange spennende spillere i Norge, og ikke minst dette U20-NM-et. En av disse, det er Fabian Sandven. Han har vi blitt bedre kjent med. Hei, jeg heter Fabian Sandven. Jeg er 19 år, kommer fra Nordstrand og spiller håndball på Bekkelaget. Det jeg er mest fornøyd med i karrieren min til nå er sølv i serien og NM-20-gull. Forbildet mitt er faren min. Han trente oss og har lært meg mye håndball, så jeg må nok si at det er forbildet mitt. Heiagjengen min er familien min selvfølgelig. De stiller opp og kjører til alt av kamper og støtter meg. Og så er det selvfølgelig alle tilskuerne på tribunen som kommer og støtter oss i utallige kamper. Antidoping har stor betydning. Det betyr for meg ren og rettferdig idrett. At folk konkurrerer på like vilkår, og det er viktig for meg. Målet mitt i fremtiden er å bli en av de beste håndballspillerne i verden. Spille for en av toppklubbene og være en viktig bidragsyter på det norske A-landslaget. Ja, Fabian Sandven, han kommer vi helt sikkert til å bli enda bedre kjent med i årene som kommer. En veldig spennende spiller er det i hvert fall. Vi skal fortsette med kampen mellom Falk Horten og Fyllingen Bergen. Når vi går inn i kampen her nå, så står det altså 3-0 til Fyllingen. Et tett oppgjør dette her som spådd på forhånd. Falk litt i bakleksa da etter halvspilt første omgang. Sindre Heldal som satte inn den syvende ballen for Bergenslaget. Ja, Fyllingen ser vi nå har gått til 8-4. Det er de som har føringen, men et nydelig mål altså her av Falk Horten. Dette var nummer 3, Martin Hansen Bolle. Så som han fikk en liten smell der, men det gikk vel tålig greit. Dette Falk Horten-laget har jo hatt mange spennende spillere de siste sesongene. Mange unge talenter som har kommet ut av Horten. Magnus Fredriksen, en av de som har gått på Vang toppidrett i Tønsberg og spilt for Falk Horten, som nå spiller i Elverum og muligheten til Champions League-spill denne sesongen. Det er en jevn kamp, eller var en jevn kamp hele veien dette her. Fyllingen klarer hele tiden da å stikke hodet foran. Markus Auland snapper og klarer nå å redusere kampen, slik at på et tidspunkt så sto det altså 16-16. Det ble litt mye feil på Fyllingen Bergen, og Martin Hansen Bolle var en av de som styrte dette Falk-laget da, men de kom aldri helt i føringen, det klarte de ikke, så det var Fyllingen da som beholdt drivet i kampen. Ja, det var også oppe i 19-19, men Fyllingen klarte å snu det og tar et nydelig skudd fra keeper i mål altså. 23-19 sto det. Christian Morillo Lyngbø som strakk litt på armen der da, med det målet. Det er ikke ofte man ser en keeper score, men det er morsomt de gangene det skjer. Akkurat nå, på dette tidspunktet i kampen, så hadde Fyllingen relativt grei kontroll. Selv om vi ser Falk kommer seg tilbake gang etter gang. Det er Martin Hansen Bolle som er den store spilleren på dette laget, som styrer på en måte Falk-korten.
Det går altså veien for Bergenslaget. Falk, de får et lite trøstemål her helt på slutten. Ja, det betyr det. Fyllingen Bergen, de går altså videre og tar seg altså til sluttspillet. Det er bare å gratulere det. 21-24, selv om de forsøkte mot slutten her å redusere noe, men den gang ei. Det blir altså 21-24 til Fyllingen. Det blir en thriller av en avsluttende kamp her i Holtanhallen i Horten. Men Fyllingen, dere tar steget inn i sluttspillet. Ja, det er jo deilig det. Det er jo det vi jobber for altså hele året opp til nå. Så det er deilig seier. Ja. Fortell litt om hvordan du opplevde kampen, for det var faktisk uavgjort. Og i hvert fall Horten som hadde plassen i sluttspillet med bare 5 minutter igjen. Ja. Nei, vi får jo egentlig kampen inn sånn som vi har. Fysisk bakover, og så smeller det når de kommer inn. Og mye entusiasme, og vi kjører på hele kampen. Det er det vi har lyst til. Så det er en deilig seier. Når vi har lagt den planen på forhånd, at vi utfører det. Hvor mye betyr sluttspillplass for laget? Nei, det betyr jo sinnssykt mye. Det er jo deilig at noen her er med opp på A-lag, og de som, eller de som er ikke yngre, men de som ikke er med der, at de får være med på dette også. Det er jo fantastisk. Hva tenker du om sjansene deres i sluttspillet? For det er mange sterke lag. Nei, det vet jo ikke helt hva folk stiller med da. Det er jo, noen lag er jo sterke i noen kamper, så er de litt redusert noen. Så vi må ta litt kamp for kamp, og så får vi se. Senere i programserien så skal vi komme med enda mer innhold fra NM, men det var det vi hadde å by på i denne omgang. Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping.